Ja, vi kommer til Vinterland. I utholding. Sorry. Der er jeg bare utfaktisk. Vanligvis er det. Kan det være bra skiforhold på jordene? Nå er det ikke kilen. Så... Nei. Her blir man faktisk bare leise av. Europa smelter. I think to myself, what a crazy man, beautiful, beautiful world out there. It is, it is, such a crazy man, beautiful, beautiful world out there. Woo! Kjempestemning, kjempeleser. Ikke etter en på naturen i år. Det finner jeg i vinterdeprimer. Sånn miljøvinterdeprimer. Ok, det var litt bedre forhold i dag, eller? Det var fint i dag. Er det sånn rundt hele løpet, eller har dere ødelagt nå med skittesten? Jeg tror det er greit. Ja? Det var fint. I dag er det torsdag kveld, og hva driver vi med klokka 8:15 på kvelden? Høst, sol, nedgang. Åh, dette var tilfredsstillende. Var litt synd for Ragnar, nei, Ragnhild som måtte på fysio. Fikk ikke være med her. Det er ikke min, bare så det er klart. Den sto her. Ikke min. Så ikke ansvar for den. Klassemusikk! Hva er det du lager? Ja, nå lager jeg havremel. Av havregryn. Utrolig avansert. Hva skal du bruke det til? Til å lage kake. Skitt det her. Det er ikke jeg som skal vaske kjøkkenet etterpå, det er ikke greit. Hvordan går det med bakprosjektet? Det går veldig bra. Vi bakker. Det går ikke så bra. Det kunne gått veldig dårlig akkurat her, faktisk. Ja, men det går jo veldig bra her. Det eneste var at det skulle være hemmelig at det var 17 minutter oppi. Og nå har vi sagt det til alle at det var 17 minutter oppi. Så da er det ikke så hemmelig lenger. Men jeg er ikke så god behov på en etter. Sånn. Da har vi sørt litt på oss selv. Det er så godt ut. Klærne. Og på deg. Og på mobilen din. Så det er jo en god start. Hvor er det den skal ut da? Nei, nå er det kjire vink her. Skal vi se. Nam, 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 nam. Blir det gode muffins? Jeg litt usikker, men en annen ting jeg tenker i livet mitt er hard work beats talent when talent doesn't work hard. The quote of the day. Det gjelder disse muffinsene også. Se på denne her. Jeg tenker at man ofte sklir godt gjennom livet, ja. Tar det sånn det kommer. 80-20 er min taktikk. Hvis man er 80% nøyaktig, og 20% lar det skli, så blir det bra nok, liksom. Godt nok, er min nye taktikk. Tror du kommer til å gå fort i dag? Fort, ja. Okay. Skia litt mer med ned på snøen, i forhold til normalen. Hørte jeg bare spant oppå. Så så jeg mamma poppa. Og du har glitter. Og jeg har glitter, du har glitter. Fy fader. Jeg synes vi ble så fine også. Kjempefine. Ja.
Så hvis det går bra I dag, så det på grunn av glitter. Hvis det ikke går bra, så det fordi Patrik ikke hadde glitter. Ja. Det vi har konkurrert på. Til og med Ragnar på glitter. Ja. Jeg følte jeg vispa litt mye ikke på normalen. Det står rolig og feil øyne. Ja. Okay. Uansett hvordan man ligger om antageligvis, så kommer det til å sette på den der Pirates of the Caribbean inn på sitting. Så jeg må bare være forberedt på at det skjer. Og den sangen får det til å være vaskemaskin I magen min hver gang. Helt fra barnsben, alt å si. Den sangen vi har blitt kraftig I dag. Ja. Ok, jeg må nesten høre på den før start, sånn at jeg bare vet at jeg... Ja, sånn at jeg vet at den... At jeg kjenner den. Så jeg tenkte jeg måtte bare stole på at alt annet var på automatikken. Oi, oi, oi. Alt sånn det pleier å være, kjempedårlig tid. Nei, jeg skjønner ikke. Nå må man I tillegg er født for seg. Men jeg hadde ganske bra kontroll da. Var du ikke litt imponert for det, Ragnar? Sokki, denommen. Pannebånd, denommen. Ja. Jeg har til og med batteri på sokken dine. Så jeg ikke skal bli kaldt. Varme sokker? Ja. Hello, Karo. Yes, det litt regn, men... Som du sier, vi heldige, privilegiert. Vi superprivilegiert. Ragnhild kom inn som tredje reserve her på fellestakten. Yay! Hvor lenge jogget du ut da, Ragnhild? 2,5. 2,5 timer lang tur på morgenen. Og så det fellestart. På ettermiddag igjen. Ja.